Oppsparingsannuitet, pensjon, geometrisk rekke. Eksempel. Ved oppsparingsannuitet så setter vi av samme konstante kapitalen K i banken ved begynnelsen av hver termin. Så i begynnelsen av termin 1 så setter vi av kapitalen K og lar den forrente seg i n terminer. Så i begynnelsen av termin 2 så setter vi av igjen kapitalen K og lar den forrente seg da n minus 1 terminer. Så setter vi inn ved begynnelsen av termin 3 så setter vi inn en ny kapital og lar den forrente seg da i n minus 2 terminer. Og slik fortsetter vi helt til vi gjør siste innskudd her nå. Så velger vi å vente en termin etter siste innskudd. Altså, vi er på dette tidspunktet. Og så summerer vi da all den kapitalen vi har, og S-en her da, det er da oppsparingsannuiteten etter N terminer. Og N er jo for å antyde at det har med annuitet å gjøre, oppsparingsannuitet. Så, la oss starte med å se på den grønne. Da ser vi at den grønne kapitalen som vi setter av første innskudd da, ved begynnelsen av termin 1, den står da og forrenter seg n terminer. Det betyr at vi har kapitalen K1, det er den kapitalen vi har ved det tidspunktet her, en termin etter siste innskudd, på grunn av det første innskuddet vi satt inn. Og det er da K1 pluss m, 1 pluss r opphøyd i nt. Så ser vi på den røde kapitalen som vi setter inn her i begynnelsen av termin 2. Det har stått og forrentet seg i n minus 1 terminer. Altså, ifølge renteformelen da, så er K2 lik dette med n minus 1, fordi at den røde kapitalen har stått, som sagt, og forrentet seg i n minus 1 terminer. Så ser vi på den blå kapitalen som vi setter inn ved begynnelsen av termin 3. Det har stått og forrentet seg i n minus 2 terminer. Det betyr, ifølge renteformelen, så får vi da n minus 2, og K3 er da den kapitalen som vi har ved slutten av en termin etter siste innskudd, her nå, på grunn av innskuddet som vi satt inn nummer 3, altså i starten av termin nummer 3. Tilsvarende så har vi da for den n-te innskuddet, så har vi da Kn, K1 ganger R her nå, og da opphøyde bare første. Så da ser du vi starter på n der, n minus 1, n minus 2, og så bare n i første. Og summen av disse der, det er altså det vi har oppspart i en termin etter siste innskudd. Da summerer vi K1 pluss K2 pluss K3, og helt opp da til Kn, som blir altså da denne. Det er altså oppsparingsannuitet. Dette her var en introduksjon, og la oss da se på den faktiske oppgaven vi nå skal regne på. La Ki være kapitalen etter n terminer på grunn av innskudd K i termin nummer I. Det har vi allerede introdusert litt i forrige slide. Oppgave A. Vis at kapitalen Ki utgjør en geometrisk følge. Oppgave B. Finn en generell formel for oppspart kapital SNAN i en termin etter siste innskudd. Se figur 6.13, altså den figuren som vi har her oppe, sånn som vi diskuterte i forrige slide, N terminer med annuitet. Altså, vi skal finne et analytisk uttrykk for denne formelen her nå, som er altså summen av disse K-ene her nå. Oppgave C. Du ønsker å spare opp kapital til din fremtidige pensjon. Oppsparingen skal skje ved at det settes av 15 000 kroner ved utgangen av hvert år i 20 år. Anta at renten er 3,5% i hele perioden, altså i hele 20-årsperioden. Hvor mye har du oppspart med renter ett år etter siste innskudd? Så det betyr at da må vi bruke den formelen som vi laget i fant i oppgave B, den må vi bruke da i oppgave C. For vi ser at dette her er egentlig samme oppgave, bare at her skal vi finne den generelle
analytiske uttrykket for SN, men her i denne oppgaven skal vi bare sette inn tallene og regne et konkret talleksempel. Så du ser at disse to deloppgavene her nå er egentlig ganske sterkt koblet. De er ganske sterkt koblet alle tre, fordi at først må vi se på at vi har geometrisk rekke. Så ser vi at ok, da vet vi summen av geometrisk rekke, det har vi en formel for. Og når vi har en formel for det, så blir det en ganske kompakt analytisk uttrykk, bokstavuttrykk, og så setter vi inn tall til slutt. Så du ser, det har en viss oppbygging av oppgaver her, som de fleste andre oppgaver, og de er altså delvis koblet. Løsning. A. Oppspart kapital N terminer på grunn av innskudd i termin 1. Da igjen bruker vi altså denne figuren her nå, og da ser vi at den grønne K1, det er altså det første innskuddet vi har, den kapitalen K der, den har stått og forrentet seg i N terminer, og ifølge renteformelen da, så er K1 lik K ganger 1 pluss R opphøyd i NT. For det første innskuddet, som sagt, har stått altså i N terminer og forrentet seg. Innskudd nummer 2, det har stått i 1 termin mindre, altså det har stått i N minus 1 terminer og forrentet seg. Så la oss se hva det blir. Oppspart kapital N terminer på grunn av innskudd i termin nummer 2 er altså den røde her nå, som har stått N minus 1 terminer, og ifølge renteformelen så blir det K2 lik K opphøyd i N minus 1. Og nå skal vi gjøre en liten omskriving. La meg bare kladde litt på siden her. 1 pluss R opphøyd i, står det her, N minus 1. Ifølge potensregelen så kan vi splitte den opp som bare 1 pluss R opphøyd i N, gange 1 pluss R opphøyd i minus 1. Det vi her har gjort er rett og slett å splitte opp den der, som er en sum av to eksponenter, i den ene eksponenten for seg selv og den andre eksponenten for seg selv. Det har vi lov til. Jeg skal forklare straks nå hvorfor vi gjør det. For dersom vi gjør det, da ser vi at dette leddet, nå har vi gjort en oppsplitting her, men denne delen av det, det er det vi kalte K1. Og så har vi denne minus 1, som da blir denne her nå. Altså, vi kan skrive denne her som K1, også i minus første, da flytter vi denne ned i kjelleren, 1 pluss R. Og da begynner, grunnen til at vi gjør det her, er det at vi har lyst til å vise at det er en geometrisk følge, og da ser vi at K2 er den foregående multiplisert med en faktor, i dette tilfellet 1 over 1 pluss R. Så la oss gjøre det her en termin til for å se liksom tendensen i mønstret. Oppspart kapital etter N terminer på grunn av innskudd K i termin nummer 3. Altså, vi skyter inn et innskudd K nummer 3 i starten av termin nummer 3, og det står å forrente seg N minus 2 terminer. Og ifølge renteformelen da, så er altså K3 lik K gange 1 pluss R opphøyd i N minus 2. Så gjør vi igjen samme oppsplittinga som i stad, nemlig vi setter altså at denne her er N minus 2, det er samme som N minus 1 minus 1. Rett og slett fordi at minus 2 er lik minus 1 minus 1. Så vi har den ene minus 1 der, og den andre minus 1 der. Og grunnen til at vi gjør det, er det at dette leddet her nå, ser vi er K2. Og da har vi igjen den samme PR-faktoren, nemlig 1 pluss R opphøyd i minus 1. Og da blir det her K2 gange 1 over 1 pluss R. Og da ser vi igjen at vi har K3 er lik K2 gange 1 over 1 pluss R, altså en PR-faktor. Da ser vi det generelle mønstret. Og la oss nå bare skrive ned hva vi har gjort her nå. Vi har da K1 som var slik, K2 som var dette, og K3 som var dette. Altså vi ser at K3 er lik K2 den der, K2 er lik K1 den der, og det her er startleddet. Med andre ord, startleddet er dette her, som altså er den første, så ser vi at det følger det generelle mønstret KI pluss 1, KI gange 1 over 1 pluss R.
for indeksen fra 1 og oppover. Og det utgjør en geometrisk følge med koeffisienten som er 1 over 1 pluss r. Fordi, hvis vi ser her, så ser vi at dette er definisjonen av en geometrisk følge, det har vi lært om i en tidligere video, som var definert ved dens rekursive ligning. Og da ser vi at ai pluss 1 er like en eller annen konstant k, som vi kalte koeffisient, gange ai. Og da ser vi at det her er jo den i vårt tilfelle. K1 er jo den der i vårt tilfelle. Og konstanten k, det er altså denne karen i vårt tilfelle. Med andre ord, koeffisienten i vårt tilfelle er 1 over 1 pluss r. Så da har vi vist et veldig viktig steg, nemlig at dette kapitalen vår, oppsparingsmønstre og oppsparingsprosedyrer, det følger og utgjør en geometrisk følge. Og da, når vi har det etablert, da kan vi bruke hele det maskineriet som vi har lært om i tidligere videoer, som sagt, blant annet med summen av geometriske rekker. Løsning B. Siden vi nå vet at KI utgjør geometrisk rekke fra forrige deloppgave, så er det lett å finne summen, SNAN, som er summen av all kapitalen KI fra første termin til n-te termin. Altså, det her er bare en kompakt måte å skrive K1 pluss K2 pluss K3 pluss, og helt opp til den k-nte termin. Fordi at nå vet vi at dette er en geometrisk rekke, og da vet vi at startleddet var dette, det konkluderte vi med på forrige deloppgave, og vi konkluderte med at koeffisienten k i den geometriske rekka var denne faktoren. Dermed, siden det er en geometrisk rekke, så kan vi bruke en setning som vi har lært om for lenge siden, nemlig at summen av en geometrisk rekke har følgende kompakte analytiske form. Og dermed så er det da ganske lett for oss å regne ut den der. Med andre ord, da er SNAN gitt ved den formelen der, altså denne formelen der er jo denne, og da vi i vårt tilfelle har startleddet A, som er denne, og vi har altså koeffisienten K, som er den. Og da er det bare et spørsmål om å sette inn, og da får vi, satt vi inn for A-en her nå, som er hele denne blåe. Og så setter vi inn for koeffisienten der, og vi setter inn for koeffisienten der nå. Da setter vi inn der, og der nå. Og nå skal vi gjøre et lite triks. La oss se. Nå ser du at det er 1 pluss r oppe i n-te der. Og den skal ganges med alt som står oppe i telleren der nå. Og da ser du at det står 1 pluss r oppe i n-te der, så da kan den strykes mot den, men vi også må gange den og den ifølge distributive lov. Dermed så får vi at det er bare 1 i n-te som overlever der. 1 i n-te, men 1 i n-te, det er jo bare 1. For at 1 ganger 1 ganger 1 er 1. Så den blir 1. Og så blir det også den der, når vi tar og multipliserer den ganger den, det har vi gjort, og så den ganger den. Da får vi altså 1 pluss r oppe i n-te der nå. Så gjør vi et triks til. Den eneren der, den skriver vi på følgende måte. Fordi at 1 pluss r delt på 1 pluss r er lik 1. Og grunnen til at vi gjør det, at da får vi fellesnavnet, ser du. Du har 1 pluss r der og 1 pluss r der. Dermed så kan vi slå sammen disse, og da ser vi at den eneren der og en eneren der går bort, og det er bare minus da, r som overlever. Dermed har vi minus r delt på 1 over r, sånn som dette. Og da kan vi også gange med 1 pluss r oppe, nede og oppe, sånn som dette. Og så snur vi på rekkefølgen på 1 og den der, på grunn av minusen, og da får vi dette uttrykket. Hvis det som vi gjorde her gikk litt fort, så ta og spør meg på Canvas, så skal jeg spørre der nå. Men prøv å gjøre algebraen, og det vi har gjort her er som sagt, la meg bare gjenta det. Jeg tar og ganger med 1 pluss r nede, og da tar jeg hele oppe, og gangen blir 1 pluss r. Sånn som dette. Da ser du
at den trykkes mot den. Og da ser du at vi har K-en der og 1 pluss R. Det er altså den der. Og så ser du at vi bare snur rekkefølgen på denne på grunn av minusen der nå. Da får vi til slutt dette svaret. Altså, hva er det vi har gjort nå? Vi har brukt læresetninga for summen av geometrisk rekke, for vi vet at det dreier seg om en geometrisk rekke ut fra oppgave A, så oppgave A var veldig viktig. Og når vi har gjort det, så bruker vi denne formelen for vårt tilfelle med dette startleddet og denne kvotienten. Sett dette inn i den formelen, gjør to linjer med algebra, og så har vi funnet et analytisk uttrykk, altså et bokstavuttrykk, for SNN, altså oppsparingsannuitet, når vi har N terminer, og vi har sparing ved annuitet, som er altså den prosessen som er vist i den figuren som vi har sett på for to slider siden. Da er vi i mål. Men som sagt, se på prosedyrer og hva vi har gjort. Først etablere at vi har geometrisk rekke. Da kan vi bruke denne formelen. Så finne ut hva som er startleddet og koeffisienten. Så to linjer med algebra, og så er vi i mål. Løsning C. Siden det settes av et beløp 15 000 kroner årlig, så er dette en situasjon som beskrevet av oppsparingsannuitet. Og da ser vi at oppgave C dreier seg om nettopp det, at nå skal vi sette tall på dette her. Og oppgave her blir litt som er vanskelig å forstå, er å skjønne at dette her er en beskriven situasjon som nøyaktig beskriver den samme situasjonen som det dreide seg om i forbindelse med forrige oppgave B, når vi gjorde et analytisk uttrykk. Så det er samme situasjon, men her har vi bare konkrete tall, og vi skal bruke resultatet fra foregående oppgave. Siden vi skal se på oppspart beløp én termin etter siste innskudd, altså nøyaktig samme situasjon som vi hadde i oppgave B, så kan vi bruke svaret fra oppgave B med n lik 20 år, 20 terminer, og renta lik 3,5%, som tilsvarer 0,035. Altså, da bruker vi formelen fra oppgave B. Det var det som var poenget med oppgaven, å bruke den for disse numeriske tallene. Og igjen, start så med å skrive opp bokstavformelen. Ikke gå rett på tall. For når vi skriver opp denne først, da skjønner vi hvordan vi har tenkt og hva slags formel vi bruker. Deretter kommer tallene. For da er K-en, det er det kapitalen vi setter av hvert år. Renta er 3,5%, 3,5%, og vi har 20 år. Det var det som står her. Vi sparer i 20 år. Og da kommer kalkulator til slutt. Og da setter vi inn alt dette her inn i kalkulatoren. Jeg kan hjelpe dere med det hvis dere har problemer med det. Så får vi da 439.042 kroner. Dette betyr at hvis vi setter av 15.000 i 20 år fremover, og renta er konstant, og det er viktig, for vi har brukt renteformelen, og renteformelen forutsetter konstant rente i alle 20 årene. Da får vi etter 20 år har vi spart opp 439.042 kroner. Inkludert i de 439.000 så ligger også rente og rentesrente. Annet ligger innebakt her. Så det betyr at etter 20 år så har vi spart opp dette beløpet.